Hi. Welcome to my crib. This is my roof. It's my wall. It's my other wall. Ow. That shit was funny, man. Hello. Oh, nay. No. Ow. Ah. I know kung fu. Ikeda. Yoga. Can I put another mask on, sir? En, to, tre. Bare gjør. Ja, ja. Du må regne med et par timer når han skal løfte nå. Det er jo ikke fint! To gode naboer her. The two stooges. De to agentene! Det er ikke lenge igjen nå. Det tror jeg gjerne lyst til å se. Nei, du. Ta den inn. Wow, no! I got major wood! Hvor er den steinen der kommer fra? I sne! Har du en... Jeg vil må ned i garasjen. Jeg vil må ned i garasjen. Nei! Brr! Brr! Du, det er min joke når du bruker noe. Om at siste fall er dum.